Hei folk, velkommen tilbake til Game of Thrones. Nå skal vi fortsette på episode 4. Jeg tror vi nærmer oss slutten nå, så... Ja, forrige episode ble litt lengre enn den egentlig skulle, men det får nesten bare gå fint. Så jeg vet ærlig talt ikke hvor tid siste episode blir. Kommer det en episode der? Kommer det neste? Kommer det en episode der? I don't know. Back at High Point, I wasn't sure your brother would survive the day. He nearly didn't. But you kept your head and took Lud's deal. And now Ryan will be coming home. Mm-hmm. He'll sleep in his bed, eat at our table. He'll be right here, where he belongs. It was worth it. Nothing's more important than family. Oh, Roderick, sometimes you sound just like your father. My lord, look! Oh, nei. Ikke se at det har skjedd noe nå. What? Hva? Where are the guards? Oh, nei. Oh, nei, oh, nei, oh, nei. Jeg så trodde alt kom til å gå fint. Dahlia! Oh, crap. Son of a bitch. Where's my sister? Elena! Jeg feilet, Jørke. What? Wait here. God. Come on. Don't be so dreary. Oh, nei, det er den jævelen der. I'm sorry, I should have laughed. Or maybe you think you can do better. Of course not. I didn't mean to offend. Perhaps a song instead. I hear you've written a touching song about your dead brother. Oh, God. Mind it. Let's hear it, shall we? No. No? Roderick! Roderick! Nei, det er så jævla psyko. Welcome back. Lord Ramsay, welcome to Ironwrath. How courteous. Now I know where your sister gets her manners. Ok, altså hvis han er prøvd å drape også, da draper han. Say it. Say it's been lovely. It's been lovely. And you? Oh, man. I'm told you're a man who can't be broken. I decided to conceive for myself. What? Altså, hvis de hadde visst at dette var slutten, så hadde de bare fortsatt da ut for episode, men... Vi bare går med det, ok. Ja, jo, hvis det bare er slutten, jeg trodde. Ethan var den første forresteren jeg kjellet. Det må ikke være den neste. Du vet ikke hva du er inn for, Garrod. Hva du spør min bror å gjøre. North Grove er ikke hva du tror det er. You claim to be a leader, yet your own people do not respect you. But we did as you commanded! What? These aren't sellswords, Asha. They're killers. Roderick! I can't believe I trusted him. I know you and my brother were in contact. Perhaps he told you things. Things that might prove his guilt. Perhaps you're not to be trusted either. Oh, you're not listening, Garrod. Shh! Roiland var totalt forræderen. Så hvis ikke så hadde han faen meg forsvart et sted der. Men altså, hvis vi ikke hadde tatt med oss Glenmore-soldatene til fuckings High Point, da hadde vi... Hvis vi var pissende oss i ære da, så hadde vi ikke hatt forsvar, og da kunne han etter bare ha drept oss allikevel. I hvert fall en av oss. Ja, ja. Dette blir basically en egen episode bare for å se på valget våre, siden... Ja, det var basically ikke en dritt som skjedde nå, siden de burde bare fortsatt ha ut for episode. Men, ja, ja. Man vet aldri hva som spiller her. Egentlig veldig fristende å bare...
re-uploade neste episode med det her tidlig, men det gir ikke å gjøre, siden det litt underdannig. Så, sorry at det ikke kommer her episode med Game of Thrones nå. Uansett, la oss gå gjennom valget. Du og 88% tok med det Finn. Obviously. Liksom det, jeg stoler på Finn, faktisk. Jeg tror han er lojal, han hjalp oss med, han kan i hvert fall ta med god tid til å forklare valget mine. Han hjalp oss med å fortelle sannheten i hvert fall, selv om det ikke hjalp, så prøvde han i hvert fall å fortelle sannheten om hva som skjedde med Bollesveis når vi drepte han. Så jeg stoler på Finn, og vi trenger en fyr til, og han er god slåss, og han er sterk, og ja, jeg ser ingen logisk grunn til at man ikke skal ta han med. Foruten med et kotter du kanskje ikke liker han, men ja. Du og 40,8% viste nåde til Griff. Ok, mestparten gjorde faktisk ikke det, men jeg er totalt enig at han egentlig fortjener å dø. Og at han egentlig fortjener mer. Men jeg liker ikke å torturere folk mer enn unødvendig. Jeg mener mer enn unødvendig. Fordi det er litt pointless. Og så jeg mener, jeg slo han ganske mye, han fikk ganske vondt, liksom. Jeg mener, han skjønner hva faen jeg, at han ikke skal fucke med meg. Men det der var på en måte en advarsel, hvis jeg får sjansen til å gjøre det der igjen. Hvis han, hvis de gjør noe dritt nå, jeg får sjansen til å gjøre det der igjen. Så kommer jeg mest sannsynlig bare til å fortsette ganske så lenge, for å si det sånn. Men jeg synes det var litt unødvendig å fortsette der og da. Hadde det vært et oppsjon om å drepe han, så er jeg så i killer mode at jeg bare hadde gjort det. Fordi da dør han ganske fort uansett, så liksom, dør han så dør han. Det er ikke torturering. Det er bedre å dø han når de torturerer, om du spør meg. Så ja, men jeg tenkte ikke helt klart da. Jeg hadde bare lyst til å drepe han jævlen der, som vennlig fikk hevne oss. Men når jeg tenkte på ham, så trenger vi han muligens. Så, yes. Men om vi får en sjanse til, så tror jeg det er most likely at vi dreper han. Men Royland var totalt forræderen, ass. Det er ikke tvil om. Jeg trodde at ja, enten han eller Meister Oatengrin, fordi han var ikke med, tror jeg. Og han var hjemme der. Siden jeg tenkte, det var liksom, da fikk det til å virke som at det skulle være enten Broiland, eller jeg glemmer at han heter Duncan. Men jeg tror at det mindre sannsynlige var at det må ha vært han Oatengrin, faktisk. Men etter same time så ble han banket dritt ut av, da man kanskje bare var for show. Jeg vet ikke, men da ja. Kanskje bare var at de gjorde det mot hans vilje for å liksom renske ut sannsynligheten at det kunne være han, jeg vet ikke. Jeg har sett, du og 86,8% av svarene holdt Sarah sin hemmelighet fra Lord Torvik. Ja, altså, vi trenger hjelp av meg totalt. Det har vist seg flere ganger at vi har skilt to, at vi må skille noe ting, siden vi har egentlig vært litt veldig spegg mot dem. Hun har bare vært grei mot oss og hjulpet oss, og det kommer hun ikke til å fortsette å gjøre hvis vi ikke begynner å gi det igjen i alle oss. Så ja, dessuten, hva vitsen med å ødelegge for forholdet deres, sånn som det der. Han burde, jeg vet at det er ånda tid, og det er flere ting å tenke på, men man, han burde seriøst ikke la tingene at hun er en bastard, som han sier i Game of Thrones, ødelegge for ham, ikke sant? Det er bare idiotisk, så yes. Mesteparten er jo enig med meg. Du og 33,3% av spillerne beordret Glenmore-soldaterne til å bli med til Highpoint. Ja, de fleste gjorde ikke det. Vet du hva, jeg har lyst til å sjekke ut på YouTube hva som skjer om du ikke gjør det. Sånn helt ærlig, for jeg var veldig ekstremt usikker på den tingen der. Jeg tenker kanskje at jeg ikke burde gjort det i det hele tatt nå, men ja, ja, shit happens, right? Vi må bare leve med avgjørelsen, ikke sant? Du og 42,4% av spillere stoppet Beska fra å drepe slavemesteren sin. Er sin gamle slavemester. Ja, altså, jeg synes tidligere så var det flertallet som ikke gjorde det, men jeg synes at det flertallet er litt idiotisk. Jeg mener, han fortjente det totalt, men vi skulle gjøre akkurat som Daenerys beordret oss, og hun beordret oss til å høre på alt Croft sa. Og det gjorde jeg. Beska gjør ikke alt det, men jeg forhindret i hvert fall i å gjøre noe store tabber. Så vi gjorde for det meste det, så jeg synes faen med at Daenerys kan gi oss hjelp av seg. Hvis du ikke gjør det, så er det jævlig bullshit. Vel, det var Game of Thrones episode 4, Vinterens sønner. Så
Yes, neste episode. Det blir nest siste episode da den har kommet ut. Siste har ikke kommet ut nå. Den siste kommer vel mest sannsynlig ut før eller i løpet av tida i spillet den femte. Sikkert litt før. Siden nå skal jeg spille episode 4 av Tales from Borderlands, og jeg vet hva jeg lurer på, om kanskje jeg rekker episode 6 likevel av Game of Thrones. Fordi jeg skal spille Tales from Borderlands episode 4 neste gang. Det er den nyeste Borderlands-episoden. Og nå snart skal episode 1 av Minecraft Story Mode komme, som jeg også skal spille, fordi det er Telltale-spill. Jeg skal i hvert fall spille første episode. Allerede kjøpt det, så jeg skal spille første episode av det. Sjekk om det blir bra. Hvis det er bra, så skal jeg fortsette. Hvis ikke, så lar jeg meg sannsynlig være. Men jeg kommer sikkert garantert å spille det off-cam i så fall. Så kommer jeg sannsynlig til å bli dritbra da, vet du, og så kommer vi til å angrepe at jeg ikke rekorder den. Kommer jeg sannsynlig til å rekorde da, men hvis det er så veldig dårlig, sånn at jeg totalt ikke gidder, så spiller jeg bare off-cam. Grunnen til at jeg gidder å spille det i hele tatt, jeg betalte for det. Så yes, men jeg tipper at nå kommer vel mest sannsynlig den ut, og så kommer sikkert siste episode av Borderlands. Den rekker nok ikke da. Men til den tid så er jeg sikkert ferdig, i hvert fall med episode 4 av Borderlands, kanskje episode 5 av Game of Thrones, og da er det mulig at jeg rekker episode 6 når den kommer ut, i hvert fall. Så jeg prøver så godt jeg kan catche opp, men jeg har ikke gjort en veldig god jobb med det. Så jeg mener, jeg har absolutt gjort mitt beste, men jeg drøyer så mye med serien når den starter. Siden det er en bra en lesbøy, jeg har ikke spilt så spillet her før, men jeg har liksom lyst til å spille det mens alle andre gjør det på en måte. Fordi hvis det er noen som vil se på forskjellige YouTuberer som spiller dette her, for eksempel, eller vil se på serien min spesifikt, så er det litt kjipt hvis det kommer ut nye episoder, hvis det er veldig spennende og de har lyst til å se mer, så ser de meg på en annen kanal, ikke sant? Så i hvert fall med Minecraft Story Mode skal jeg spille det meg en jævlig gang det kommer ut, så jeg kan følge serien fra start til slutt, når så fort så er det egentlig mulig, sånn at jeg slipper liksom langt bak. Og jeg fikk en mail, eller mora mi fikk en mail, siden jeg har preordret Uncharted The Nathan Drake Collection. Siden jeg har preordret Uncharted The Nathan Drake Collection på PS4, som skulle komme, det har jeg preordret på CD-on, for sånn et og et halvt år siden, eller et halvt år siden, eller litt over et halvt år siden, jeg vet faen, spiller ikke noe stor rolle. Så det skal i hvert fall komme. Det kommer et par dager, regner jeg meg. Jeg visste ikke at det kom ut så tidlig. Jeg trodde det var en god stund til at det kom ut. Og det skal jeg også spille. Det spiller glede jeg, vet du. Jeg elsker Uncharted. Så skal jeg i hvert fall rekke å... Altså, jeg sier ikke noe om nøyaktig kort tid. Jeg vil helst gjøre det så fort som mulig, men det andre spillet jeg vil spille. Kanskje jeg drøyer det litt, siden... Jeg tror uansett at jeg rekker å spille alle tre før Uncharted 4 kommer ut, fordi det er i 2016. Jeg tenker om 2016 er ikke veldig lenge til lenger. Vel, jeg tror uansett at jeg bør rekke det, så yes. Men nå skal jeg slutte å snikksnakke, jeg bare fyller ut tiden i episode 1 siden den egentlig hadde blitt jævlig kort. Nei, det bryr jeg meg absolutt ikke om lenger. Altså, ikke at jeg noen gang har gjort det. Kjem sikkert ikke til å gjøre det heller. I hvert fall ikke mens jeg rekorder. Så takk for at du så på, trykk om det, bli med i vinteren min i dag. Så snakkes vi i neste video, som most likely er første episode av Tales from the Borderlands episode 4. Som jeg gleder meg ekstremt mye til. Så yes, da snakkes vi. Takk for at du så på. I feel paralyzed.